Takk, president. I dette dokument 8 fremmer SV flere forslag som vi sikkert vil redegjøre for mer i detalj selv. Men bakgrunnen for forslaget er Mustafa-saken, og den enkeltsaken illustrerer de vanskelige dilemmaene og avveiningene både vi som samfunn og utlendingsmyndigheten kan stå overfor. Stortinget har lagt avgjørelsesmyndigheten i slike enkeltsaker etter utlendingsloven til Utlendingsdirektoratet og Utlendingsnemnda. Så er det slik, president, at det ikke er første gang det kommer forslag om regelendringer, gjennomgang av praksis og utgreiinger når det er uenighet om utfallet av en enkeltsak. Det ble gjort også da SV satt i regjering, uten at det ble vesentlige endringer i regelverket. Det er viktig å huske på at vi har et system for behandling av utlendingssaker som skal sikre like behandling og rettferdighet etter regelverket. UDI fatter vedtak i første instans, og avslag kan påklages til klageinstansen UNE. Deretter er det mulig å be om omgjøring når det er nye opplysninger. Så kan UDI og UNE sine vedtak overprøves av domstolene. Flertallet i komiteen, det vil si partier, alle partier uten SV, mener det ikke er grunn til å stoppe alle returer i alle saker der lengeværende barn har fått endelig avslag, slik at deres retur må utsettes i påvente av en gjennomgang av praksis i disse sakene i UNE. Flertallet av komiteens medlemmer bestående av Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet ønsker likevel en gjennomgang av praksis og fremmer således det i innstillingen. Stortingsflertallet mener det er ikke nødvendig, og innstillingen får således ikke flertall her i denne sal, president. For det er slik, president, at i 2014 så ble Venstre, KrF og Fremskrittspartiet og Høyre enige om at det var behov for å gi føringer for vurdering av oppholdstillatelse til barn på grunn av sterke menneskelige hensyn eller særlig tilknytning til riket. Det var altså etter 8 år med rødgrønn styre og SV i regjering at vi fikk til endringer som sikrer at barns beste ble tillagt større vekt enn tidligere. Utlendingsforskriften paragraf 8-5 legger i dag opp til at det skal foretas en vurdering av barnets beste og barnets tilknytning til Norge før dette ble avveiet mot innvandringsregulerende hensyn. UNE gav i sin tilbakemelding i januar 2016 til departementet status om bruken av utlendingsforskriften paragraf 8-5. Rapporten viser blant annet at andel barnefamilier med forholdsvis lang oppholdstid i Norge, det vil si oppholdstid over 4 år og 4 måneder, der ett års skolegang som har fått omgjort sine vedtak fikk oppholdsløyve, økte fra 45% ved praksisrapporteringen ett år etter stortingsmeldingen Barn på flukt i juni 2013, altså under de rødgrønne, til 82% etter forskriftsendringen 8. desember 2014, altså etter Erna Solbergs regjering. Takk.